Anders Jakobsen er usikker på om det går an å være godt nok forberedt før hoppet. Nei, dette ser bra ut. Slutta å snø, så jeg gleder meg. Er du godt nok forberedt? Ja, jeg vet ikke om man kan bli godt nok forberedt til noe man ikke er helt sikker på hvordan det er. Men det blir i hvert fall spennende. Har du noen store mål for dagen? Nei, å få til det jeg driver med i siste. Hoppe godt på ski. Så det blir bare å kjøre på den basiske delen man har drevet med, og så satser man på at det funker her også. Hvordan er det med alle de forventningene de har til deg? Nei, de får få lov til å ha det, men jeg har hoppet veldig lite skiflyvning, så jeg setter ikke noe stort press på meg selv. Så jeg er nå her for å ha det moro, og bakken ser veldig fin ut. Etter første hopp er Anders Jakobsen veldig fornøyd. Nei, det er moro. De har gjort en kjempejobb her, og bakken er strålende, så jeg gleder meg til neste gang.